Ja, god kvöld et somol. Det kanskje nekka sønt å si jeg gleder nødjar, men gjør det likevel. Og jeg må si at jeg føler meg ekvelig vel middeldekkere. Og jeg vågner ikke at det er sånn som skilmauren Mario sier akkurat nå til for å si det var godt at han ble livet. Nå vi er kommet inn i et nytt år det godt å begynne året vi noen vannrykon og livsjottende åren som stimbra og gjeva møt og vann for gjerande stegen, morgendegen og framtøyene. Spadaumarne i høyrast kring i heimen i det vi vujjan her som åren 2012 ikke så ljøser og gau. Og nå vil skriva vuja hver almanakkan tja fotna Maya-folkjennom i Sur-Amerika, jeg vet som de har hørt det. At hesen kalender eller almanakje boar fra at jøren skal genge under 21. desember i 2012. Til mong vuja hver i heimen og i trykva det blindt. Men under første av British Museum i England, i London, så sørst du at høyast hetta folk, Maya-folket, var framurskærande stødd og stjøttenfrøyngar, så lidet her av vidansøyna og tar fingur fra etlon anton, og samband tørra vi høyenskapen og andadiskan. Alda gamle kalendaren tja tøymon røkkur ikkje langer enn til 21. desember i år. Og tøy kommet ut i år at heimeren ganger under i hesen åren. Men vi har betre kjeldur og tryggare grundarle at bytja vevn okkar og det årgods Biblian som vevnar båskapur gods til heimen og til tøyn og til moin. Vi leser i Rombraun 15. kapitlet fra vers 4. Alt og avur skriva. Skriva okkon til lærdom så vid vi tåle og trøstene og i skriftene djeva skulle heva vevn. Og ørende 13. God vevnarinnar fytlet ikon vi allar glede og öllum frie og i trunne så til kunne være ruig i vevnene vi kraft heila i andans. Jeg ønsker kvöld at sier nokre år et av høvesevnene i Bibelen, et av høvesårene i skriftene, og til året vevn. Onks har sagt at, og det sagt, at vi kunne bare liva 2 eller 3 minutter utan luft. 6 dager utan vatten, og 4 dager utan føye. Men at vi alls ikke kunne liva hverke tøymelige eller andalige utan vevn. Apostel Herrens Paulus, han sier i Efesusbrevnen øren kapitlet og minner Efesus menn og støven at har vært i framman undan og æren tar bliv frelst til tryggvande. Han sier minnest at tid avur tid var høytningar, minnest at tid tøyina stod utanfor Kristus, ut og stångt fra borgarat i Israels, og lyfte sottmalen fremman, utan vevn og utan god i heimen. Men nå i Kristi Jesus tid som avur var lengt bortur kommer nær vi blå Kristus her. Og apostelen, samme apostel skriver i 4. Thessalonikerbrevet, 4. kapittel, vers 13, men vi vilje ikke prøve at vi skulle være avvitande hvordan vi heimen og i sauna til likamlige deg,
fyrir at hit skulle ikke syrja som hinne og i onga vøvn øya. Vi øren åren til å finnast hei mennesker som onga vøvn øya, og til å finnast hei mennesker som øya vøvn. Jeg vøvn at vi ødel somul her i kvöld øya hesa signav og himmelske vøvnene. Fyrst hei som onga vøvn øya. Hebreerbrevet 9 sier at menneskene lea er dodja øynafer, og heretter dømer. Og i årtøkene 11 og 6 stendur, ta i godlest menneska døyr, ute vi vøvn hans herra. Jesus sier sjálfur jørna, om heimen, i samband vi tog endans, og i Lukas evangelium 21, og jørene skal endjest og vøvnløse komme av tjaunar, tog hevi og bildjunar brusa, og menneske ørmaktast av øtta og endjest fyrir tog som iver gjerar og ikke kjemur, tog krefter himmelsens skulle vikast. Ta skal menneskesånere være satt og komme og i skuinen vi måtte og miklare dord. Hesen heimur lang og fotler av vandamalen, vandlukken, futjar kreppo, vandun og høttanen av krutje, hungersnei, vannløse og undergenge. Og det eisen til det som Årgås sier at hesen heimur skal enda i. Det mange mennesker eisene og i luttla land i okkara som utan vevn, vevnbråten, vevnsvitjen og vevnleis. Og mange gjørstu som bløa. Kanskje onker høyre med i det som onka vevn veit ser. Men mitt og i öllun her som dæpre hava vid ein vevnruikan båskap a bera. Lusta og høyr at det vevn fyrir her hver du så erst. Henda vevn, som sagt, grunda av årgods og av evangeliet, glede båskapen om Herre okkara Jesus Kristus. Båskapen vi framtøy og vevn. Og så Jeremias profeter kun gjør det Israels månen, ta han i 29. kapitlet sier, «Tøy veit, sier Herren, kvært i atle, og hev i hoa vi vujjande tekkun. Friar atlaner, og ikkje vannlukk atlaner, djeva tekkun framtøy og vevn. Tøy tid skulle akalla meg og færa at bia til moin, og jeg skal høyra tekkun. Tid skulle søkja meg, og tid skulle finna meg, ta i tid søkja meg av ödlo hjersta tekkara. Jeg skal leta tekkun finna meg, sier Herren, jeg skal venda lagno tekkara. Og så gjerne tei som øya vevn. Så kommer til tei. Vevn bæg i hesen heime, og ut i kommande, bæg fyrir tøyene og fyrir evnløyka. Hver finst nu hendan vevnen? Hon finst i en person. Og hendan vevnen i verløykan en personer. Og hessen personeren Herren Jesus Kristus. Og vi leser hetta nettopp i 4. Timotheus brev 8:8. Her stendur Paulus, apostel Krist Jesu, etter bøye Guds, frelsare okkara, og Kristi Jesus vevn okkara. Ja, han vevn okkara. Han vevn tøyn og vevn moin. Ja, Kristus øynasta vevn heimsins. Vi pleier syndja, Kristus svære til heimsins staur og nei. Kristus kan frelsa ur vanda sorg og deg.
Spurningar livsins nuiva mengan mann, tar einans Kristus sværa løysa kan. Tog Kristus svære til heimsins nei. Og hvordan får vi så hesa vånene? Jo, til vi sett okkar og alit og Herren Jesus Kristus, og til av nøye og fyrir ønske, einans vi trygg av han, av år og lyfter hans herre, og vi løyta okkon iver av krossverk hans herre og Golgata fyrir okkon, ta det okkon ognast hendan vånen. Såleis ver hendan vån og hesen tryggleik okkara. Peter sier i fyrra brev så innom, fyrsta kapitlet, trygg okkara eisne vån til god. Så trygg og vån høyra saman. Trygg og vån jo ikkje nekka avvist, såleis som det vanligare tal. Det har vi tått som trygg, vån, jeg håper at det er såleis. Da vi kommer til skriftene, så det nekka fast og trygt og avløydande. Apostelen sier i Rombrevn 5, og vånen gjør ikkje til skammar, tog kærløyge Guds uthelter og gjørsten okkara vi heila i andan som given okkon Og Hebreerbrevet 11:8 sier at trygg fullvissa det som våna verur, sannføring det som ikkje sast. Fullvissa, sannføring, iverbevusningur. Og Rombrevet 8 sier, 24. verset, og i vånene var vi frelst, men vån som sast ingen vån, det som en ser, hvordan kan han øysene våna til, men våna vi til som vi ikke sutja, så boja vi tålen etter tog. Og han og løyter av Kristus ver ikke vånsvidjen. Skriften sier at ånden og tror og han skal være til skammar. Han nå ryker for ødla for teg og akadla han. Tog kvørt han og akadla navn Herrans skal være frelstor. Leser vi det Rombrevn 12. Jeg husker imiskar menn, kvinner og øysene, bei i gamla testament og nødja testament. Jeg skal bare nevna nekrar fåar av dem som åtto vevn, som tro, høyast omstøvnar, tala av bant og imot dem. Til dømes jobb. Vi kjenner også Ivar søven om han, og lagn og hans herre. Alt her rævelig han får i jøkken, til at han var den mest avlastande maur av hjørne. Men jobb visste ikke at han får fram en bardeg, og i andeheimen, og i himmelrummen, og i middelen god og satan. Og god løvde satan koma så nær og volta jobb alla dessa rævelju svar og løyingar han får i jøkken. Men så ikke langer. Og mitt i allar neiene tja jobb, som han ikke skilte, og ikke visste hva dette skulle betøye. Han rannsaka i seg sjølvan, han spurte, og han begynte elskast inn av godøysene, og nesten skjelda i god. Så sier han mitt, og i ødlun er som svar og depra, og i 9. kapitlet, men jeg vet, til at han visste så lydde Anna, så visste han ått, og så visste han hetta, at løsnare min liver, og som hins sørste skal han ståja fram i dostunen. Og ta jeg hende humoen bosturtard, skal jeg ut ur holde min skoa god. Han tror jo på opprøstningene. Han som jeg skal skoa mer til gaua, for i egen munnen skal jeg suttje han, ikke som fremmandan,
etter tog trai innast inne. Jobb han åtte vøvn, tog han troe at han livande god som ikke kan likva. Og det gjør det Abraham øysene. Jobbs bøg vil hildna være at han eldsta bøgen og i Bibelen. Så kommer vi til Abraham. Hugsa hendan troarfæren Abraham. Paulus skriver han i Rombrevnen 4. kapitlet og sier Abraham at her ønsken vøvn vær, troer han vi vøvn, såleis kunde han være fægir at mongon tjauun etter tog som sagt vær, så skal avkom tog være. God hei lov hun sånn, loven avkom, men bæg han og svara var færen alder, tan alder av få bøtt, det så omøvligt ut menneskelig. Men Abraham troer god, og ta i god vust hun ut av kvölde stjøtnene og be han hitje opp og telja der. Så lova i god at så skal avkom til å være av teljande. Og Abraham krøkte seg og i år og lyfte gods. Og han var ikke vansvig. Jeg sier Paulus vujare, og utan at vikna i trunne, myntest han at hans egna likam var en så det. Han var jo tatt vid 100 år, og at Maulus svar var en så det. Han evaist ikke i vantrygg lyftegods, men styrsna i trunne, tog han gav god til dordene. Han kunne ikke gjøre sjálfur, men han gav god til dordene og iveleta til hans herre. Og var fullviser ui at det som han hei lova var han eisende mentor et gjerra. Og tog var det eisende rokken hånden til rattvis. Og så stendur i her Rombrevnen 4 fra vers 23 til 5. kapittel vers 2. Men ikke bært for hansara, altså Abrahams skuld, skriva at det var noen tilrokna, men øysene for tikkara skuld, øysene i okkon var til tilrokna, okkon som tryggva av han, og i opprøst til Jesus, herre okkara fra hinnom deg, han som given var for misbrott okkara, og røster opp okkon til rattvusgjering. Rattvusgjørd av tryggv, hava vi tog nu fri vi god, vi herre okkara Jesus Kristi, og vi honom hava vi døysene finne etgångt til, og i trunne til hesa nøye, som vi stand i, og vi rause okkon av vøvn dård gods. Og vi leser vujar Abraham og i Hebreerbrevnen, 11. kapitlet, her stendur fra 8. verset, at vi trygg var Abraham lojen, da han var kattlaver, så han får ut til stedet han skulle få i arv. Han får av sted til at han visste ikke hver han kom, og vi trygg var han utlending i landet lyftesens, altså i fremmande landet, og bo i kjølten, vi Isak og Jakob, og samarvingen hins sama lyftes. Tog han vanta i stegen, og jeg hever fastan grunnvall, og først bytjemastare og skapare god. Og vi trygg fikk eisene svara kraft grunda at til at hun var færen han alder, tog hun rokna i han trofastan som hei lova til. Tog fikk eisene i øyne og i utlivet av hver avkom som stjøtner himmelsens og i mångd, og som sanden vi sjauarstrand og i avteljande Og i trygg døy og ødel hese stendet det, utan at jeg var finnet til som lovat høymen vær. Men de sau til lengt bortur, og halsa av tog, og gjort av at de var fremmande og utlendingar av hjørne. De som sier så, viser jo her vi at de leita etter fedraland. Hetta var trovar hetjur, som ikkje bygde løysutt av taumar og falskar vevner, men av god, som ikkje kan likva. De boja og i vevn og i trygg, og var ikkje vevnsvidjen. Hok som David.
Han sier i Salme 40, jeg vevnei av Herren, ta bagdi hans til mun, og hørte raup mot, og han drau meg opp undergangsgrøvene, ur hinnom botleisa dujtje. Han sette føtter munar av klett, gjør det sti mune først, og han leie i munn mun nutjansong, lovsong til god okkara. Mong sutja det, og øttast, og seta luidsøyna til Herren. Sælur han mevor og kvinna, og I setur luidsøyna til Herren, og vender seg ikke til hukmøvi, og til tarra, og I halda av løyene til lign. Og I apostlasøvne vil det sipa til en salm til David, og til salmer 16. Det stender I apostlasøvne 2. Hevast, hetta en messianskur salmur, det vil si en profetisk salmur, som talar først og fremst om Herren Jesus. Så kunde David øysene gjøre hes I årene, og I ande Guds gav hånden å skriva nyer. Jeg heier alt I Herren for egen munnen. Tog han vi høyre hånd munnen, så jeg skal ikke vikast. Tog gleddest hjärsta mot og tunga mun fegnaist. Ja, enta hold mot skal kvila og I vevn. Tog du skal ikke leta salmuna etter I deia røyjunum, og heldur leta hinn heilega tuin sudja rått. Det taler om Herren Jesus, som ikke sa rått, men som røys opp atur fra tømmun deio og gav okkur luiv og auforgangslig leika. Hesa vevnen åtte David og Øysene, Øyns og Jobb og Abraham og Sara. Vevnen om luiv og opprøsn var Øysene til og I bær David oppe og I fatle Øyns og I sikre og I luiv I hansara. Vevn hansara var grunda av en miskonsaman og kærløksfotlan god. Og kommer vi til Nutja testamentet og også om Paulus. Eit nu vergerøve hansara og I Apostlasøvn 24. kapitlet. Her sier han sitter framan for Felix, landshøvdinga. Men det gengi vi fyrir til Felix, at etter tog vei som tøyr, altså jødarner, kalla vittlo vei, tenne så gode fedra moina, at trykvi öllun tøy som skriver I lovene og profetene, og have til vevn til god. Til vant av eisen I Jesus sjølver, altså jødene, at opprøsjen verur bæge av rattvusen og av rattvusen. Vi lauser I Rombraun 5. kapitlet, her Paulus sier, og ikke best til vi drøser okkon av trongdonen vi. Tog vi vite at trongden virkar tål rønt sinne, det livsrønter. Hitt rønta sinne, la livsrønternar, det virkar vevn. Og vevnen gjør ikke til skammar, tog kærløyge Guds uthelter og gjørsten okkara, vi heila I andan som given okkon